Veien til Auschwitz av Kirsten Brunvoll. Kirsten Brunvoll skildrer sine opplevelser i norsk og tysk fangenskap i Åkebergveien, på Grini, i Ravensbrück, Lublin og Auschwitz. Hun var vitne til redsler som ingen kunne tenkt seg muligheten av, men hun så også ukuelig vilje og styrke. Veien til Auschwitz er et autentisk dokument om de fryktelige lidelsene fangene i de tyske konsentrasjonsleirene ble utsatt for. Til slutt følger den gripende beretningen om evakueringen, de spennende dagene mot slutten av krigen og frigjøringen. For å lese mer om boken, klikk linken under.